Da bryter vi der. Vi må ta det med ny. Jeg ser ut som mora mi på når i dag er det en bra. Min visjon som filmens regissør er jo å prøve å lage en sjangerfilm med dypere budskap. Men det er jo samtidig teamwork, så klart. Spiller zombie i en studentfilm. 12, 30. Vet du hva gjør nå da? Det blir litt mye banning. Ryska myndigheter etterforsker det som ser ut til å være en større meteoritstorm. Skulle du ned til den? For the gram, bro. For the Instagram. Ja, Instagram. Og jeg tror nok det vil resonere gjenklangen av publikums liv.